Hei, dette er Espen Fevang fra Complete. Jeg skal nå ha en kort gjennomgang av intranettløsningen som vi har utviklet i Complete. Denne kan integreres på alle SharePoint og Office 365-løsninger. Det du ser nå er forsiden som møter den ansatte når de går inn på intranettet. Nyheter som er publisert vises på høyre side. Den ansatte kan lett navigere seg videre, for eksempel til e-post eller OneDrive, eller til andre systemer bedriften måtte ha. Bedriften kan selv administrere hva som skal være på forsiden, slik at dette kan bli en felles startside for alle ansatte. Hvis man ønsker å se på flere nyheter, kan man enkelt velge den nyhetskategorien man ønsker her. I intranett levert fra Complete er det inkludert et meget enkelt CRM-system med lav brukerterskel, som også kan integreres mot andre systemer. Det første vi skal se på er ansattlisten. Siden denne er integrert mot Office 365, så fylles noe av informasjonen automatisk ut. Når den ansatte er opprettet, ser du at det er muligheter for å gå inn på profilsiden til den ansatte i Office 365. Den neste seksjonen er kunder. Her kan man legge til sine kunder. Nå skal vi legge til en testkunde. Når kunden er opprettet, så opprettes det en lenke til enhetsregisteret. Det er også mulig å legge til en kommentar. Versjonshistorikk er også integrert. Hvis man klikker her på høyre side, så får man opp alle endringer som har blitt gjort på elementet, når det har blitt gjort endringer, og av hvem endringen er utført av. Samme funksjonalitet er også for leverandører. Vi kan gå inn nå på en leverandør som allerede er opprettet i systemet. Og i tillegg til kommentarer, så kan man også legge til kontaktpersoner, som man også kan gjøre på kunde. Vi kan gå inn på elementet igjen. Man ser at kontaktpersonen ligger inne. Og vi kan også nå legge til en kommentar. Og her ser man de kommentarene som har blitt lagt inn. Man kan også sette leverandøren som ikke aktiv, og den vil da forsvinne fra listen. Og nå har vi gått inn på kontaktpersoner, og her ser du at den kontaktpersonen vi la inn i stad,
også ligger inne som et eget element. Man kan også legge til kommentarer inne på en kontaktperson. Vi tror det er viktig at bedriftene selv kan gjøre enkelte endringer på løsningen uten å være en SharePoint-ekspert. Vi har derfor laget en admin-seksjon for dette. Her kan bedriften selv administrere nyheter, hva som skal være på forsiden, definere avdelinger og stillingstyper, samt få opp oversikt over inaktive kunder, leverandører, ansatte og kontaktpersoner. I neste video vil dere se hva slags fordeler man kan få på intranettet dersom man også går for dokumentsenterløsningen levert fra Complete. Klikk da på linken på høyre side for å se mer.